Da tenkte jeg skulle vise hva jeg bruker å ha med meg på en lengre fjelltur med flere terrenglengder, der jeg beregner at hele dagen går. Og man tar høyde for eventualiteter. Så da åpner jeg her og skjer. Litt avhengig av årstid og vær og værmelding. Men du må ha med deg litt ekstra klær. Sommerstid så vil du ha en enkel vindjakke. Gjerne tåler litt regn. Drikke. En liter må du i hvert fall ha. Det blir aldri nok vann i veggen, så uansett hva du har med, så blir det drukket opp. Men en liter, det må du ha. Der har du en ekstra genser. Det går på klærkvota. En ekstra lue. Den her er tynn ull. Det kan være fint å ha. Det kan bli kjølig på standplass. En ekstra hals. Mye av varmetappet går ut gjennom hodet, og da er det mye man kan gjøre med en ekstra lue på toppen. Mat man har med seg. Da er det veldig fint å smøre seg i en matpakke. Her har jeg laget en enkel liten sandwich. Fin å ha. Er det høst, og det begynner å bli litt kaldere, så det er kanskje behov for en Gore-Tex-jakke. Bytte ut den med den vindjakken. Sikkerhetsmessige ting da, så har du førstehjelpsskrin. Assortert, det kan være greit å ha en sportsteip inni. Og gjerne, skulle du være veldig uheldig, så kan du jo ha smertestillende tabletter der. Blir det en lang dag, tida renner fra deg, og du blir nødt til å ta en uplanlagt natt ute under åpen himmel, så kan en bivy bag være det du trenger for at det skal bli ålreit stemning gjennom hele natta. Veier lite, ta en liten plass og en enkel forsikring for ting du ikke har tatt høyde for. I dagens samfunn nå for tida så er det bestandig mobildekning, ikke bestandig, men ofte. Og da kan du ha med telefonen din for å ta de fine Instagram-bildene og for sikkerheten sin del. Når du er ferdig på klatretur, så drikker du mengder med kaffe. Det er ikke noe vits å forhold på klatretur uten. Da må du ha med deg sånn ekstra tørkepapir hvis du må på do. Du har tatt deg ut av en rute i en klatrefører, en guidebok. Men du slipper å dra med hele guideboka. Du tar en kopi av den aktuelle ruta du skal klatre. Så kan du enkelt ha den popoen i lomma. Da står det lett beskrevet oversikt over hvordan ruta går. Ser du hvor langt du er underveis, og kan kjenne igjen tegn fra topoen. Og skulle det være sånn at all oppdrift stopper, og dere vet hverken opp eller ned og er sliten, så er det siste middelet er bamsemums. Da er livet verdt igjen å leve. Så det er et slags minimum du må ha med deg for å stikke på en flertallengders, en full dag i fjellveggen.